Ok, vi skal ha en konkurranse om å gå lengst opp sykkelbakken på Hærland. Det er bare mange som blir med. Nei, alle er med. Og før, vi må starte med litt deilig rosa kaffe, sant? Smaker jordbær. Hva? Litt så god. Bananesprit litt god, den smaker pokki. Det var deilig. Ja, det er deilig. Det kan diskuteres. Det er deilig rusk, da. Åja. Oh, det er andre som husk. Er det godt, Mark? Ja, da ble det ikke noe kork på. Smaker jeg, dere er ikke gjerne. Det smaker pokki. Men da går dere først da, så går jeg bak og filmer. Jo, men jeg må jo få med noe, sant? Starte på, vi starter på automaten her. Eller på første kumlokk her. Altså der. Er vi klare, alle sammen? Nei, vi må flagge frem her. Ok. It's on, bitches. Vi starter her. Her da. Hei. Her da, alle sammen. Ok, er vi klar? Nei, vent. Her må du bare pakke. Ja, så skal legge det inn. Ok. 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 Ok, klar, ferdig, gå. Det er mulig. Du syr ikke noe. Det går jo. Det går jo ikke her. Jeg kan si rumpa til klæret. Bare sånn hemoroid. Det er klar, du var rett. Vi er over halvvis, jo. Vi er mye over halvvis. Kål! Er det noe som går? Ja da. Ha du med en gitar. Det er litt fæl. Du sugt av filmingen vår? Jeg vet ikke, jeg bare... Marius filmer, han er mye flinkere. Skal vi filme kort til deg? Spør om du kan få deg til å spille sang eller gata med deg. Du? Spør om du kan danse til deg? Ja. Si det til henne. Siden ingen som her kan danse. Jo, jeg vil bare danse. Vi kan danse vår Uber-dans. Hvilken? Jeg vet ikke, same shit, alle er kul. Same shit, different name, ikke sant? Karin Geberg. Det er sånn jeg hadde hatt gøy med, ass. Sliten av å stå her. Sliten av å stå. Ja, faen, det blir sliten av å gå jævla her da, nå. Det er faen med trening. Sliten av å stå i sånn nedover bakker, liksom. Men det er feit å gå bakover, ikke? Her? Ja, i pankene, liksom. Ja, for meg. Hva vil du? Ja, det var det, man. Ja, det var det, man. Hallo, jeg spør. Ja, det er det. Du spiller bass, som du ikke har lyst til. Den er min, da. Akkurat, nå kan vi ikke bare satt her. Fy! Jeg skulle ha sykket ned. Hva er det da? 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 Hva er det da
Ja. Alle er grisene. Det er vondt. Her er det vi skal gå an. Vi skal til festen igjen. Hvor skal vi gå an? Ja, vi gjør ikke noe nå. Mathias, du er rar. Ja, vi går ut. Ja, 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 gjør den. Film, film, Marius, for han er hammer. han er ikke sånn her. Film og Marius, fordi vi er pen. Helt sikkert. Sugar and cinnamon. Pukki. Flytende pukki. Gigapudding! Å, han gikk på det! Bare jeg synes han har smakt fisk. Det er rart fisk i egen sinne. Fisk som smaker bacon. Hva da? Det hadde vært veldig. Spiste sakte og sexy. Sånn, Ingmar, spiste sakte og sexy. Ja. Ikke for oss, for hele... YouTube. Jeg skal spille saksen. Jeg skal bare spille saksen. Helvete. Slapp av. Du kommer fra... Challenge accepted. Ja, du kommer fra Argentina. Det er burkan. Ja. Og hold kjeften. Hallo. Du hadde ikke begynt å ikke skje. Nei, ok. Ja, fortsett. Part 2. Jævla beist. Tilkommen til deg da. Ja, se han, Marius, kom med resolutt tilbake med det, bare en 3+. Det er annet fint. Ja, men du kan ha den på YouTube, så må du ikke være med i en 7 minutter. Nei, ok, 7 minutter og 7 sekunder. Men da kan du ta sånn part 1 og part 2, da latter jeg til det. På latteringen. Latteringen. Husk din later, ikke sånn. Ja. Ja, det er fuggerperspektiv. Det var god. I går stressen. På kod. Jeg er jævlig god i kod. Si at jeg sier ikke. Jeg er jævlig god i kod. Jeg død ikke 13 ganger. Og 0 kus. Før 3. gangen da, selvfølgelig. Bro, første gangen så død jeg bare 11 ganger. Her du har en kul. Bro, igjen. Hva er det med? Gustav, fy faen. Ser du med meg? Hver dag morsom. Klara, ordnes den der til meg. Bro. Du må ta bildet, ta bildet, ta bildet. Ta filmen, ta bildet. Ok. Ja, det her er slutt av del 1.